Hei, best med takk, altså. Jeg skal bare fortelle deg hva jeg har gjort i helgen. Fra 15. til 17. april i år, så var det nemlig en begivenhet i Sandnes. På Thon Hotel i Sandnes, så hadde det nemlig spel, arrangementet der. Brettspillklubben Allier Jakt og Hest, som jeg medlem i, hadde arrangert det andre brettspillsamlinger som finnes i Sandnes. Og du ser her, spel, fantastisk fin logo, og kjekke folk, og bare ha det moro i tre dager, fra fredag til søndag. Spel er selvfølgelig ikke laget av en person alene, men de har en komité, en arrangementskomité, og jeg har da snakket med Terje, som er et av medlemmerne i den komiteen. Så, Terje, hva er spel, og fortell litt om hva som skjer her for noe. Spel er brettspillfestival for alle, i alle aldre, og dette er andre året med å arrangere spel. Det er da helg, der folk kommer fra nær og fjern, så er brettspillinteresserte, og som er på en måte blitt invitert av folk som har spilt brettspill, og som på en måte er gjerne interessert i å lære mer om hva egentlig dette her er, for det er en ny type, jeg kan egentlig si at det er en ny type brettspill, det er ikke Ludo eller Monopol eller sånt. Det er på en måte designet brettspill. Du kan sammenligne det med at en forfatter som skriver bøker på en måte også kan forfatte brettspill da, og sette sitt personlige preg og sitt personlige tema på brettspillene. Da får du en helt annen opplevelse av da, å sitte sammen rundt et bord og dele den historien som du ofte får da når du spiller disse brettspillene. Og vi har fokus på frispilling, der du egentlig bare finner folk å spille brettspill med. Mange av de som er med på spill, de har med seg brettspillene selv som de eier, og veldig villige til å forklare regler og dele i spillopplevelsen med nye folk og lære de spillene. Og vi som arrangerer også er veldig behjelpelige til å lære dere de reglene da, og vise dere hva spill som vi tror dere vil like da. Og vi har jo selvfølgelig også litt turneringer for de som ønsker å ha litt mer konkurranse. Og gjerne vinner da premier da. Det er jo alltid kjekt. Ja. Det blir mye snakk om at Escape Room er liksom det nye hotta og sånt. Og det har vi jo også. Så det er jo veldig kjekt, så det bør alle prøve. Beskjed fra Dr. Brain. Oppsøk The End for avhenting av varene. Følg så instruksene under i rekkefølge. 1. Legg sammen noe mykt. Her er vi finner på regnestykket. Her er vi pluss... denne plakaten. Planeten 20. Her er det pluss 2. Her er det masse feil. Her er det større enn... Ja, feil. Stod tre sånn her nede. Velkommen til spill, og jeg tror dere vil oppleve noe som dere ikke har opplevd før.